Sí. Jeg har litt pes. Jeg har hatt veldig mye pes på grunn av dette med oljene. Folk som vil ha meg tvangsinnlagt og henrettet og har ikke lov å gjøre sånt, og må ikke gjøre sånt og sånt og sånt. Men jeg har hørt det i 35 år, sånn at jeg prøver ikke å ansette noe særlig. Hvor gjør jeg av den? Så jeg må glemte den igjen. Ja, jeg har massert ryggen til min mor i sted. Tog olje over hele fjeten mitt av den. Den har blitt bra, nå. Jeg har sett den. Og legger den drittsekken og kompisen. Se hvordan de prøver å håne meg. Jeg bruker sånn en der... At man trenger hjelp, og så blander de inn andre folk for å få støtte. Det er typisk demonisk adferd, sant? Jeg har prøvd å si det til dem, at man kan ikke gjøre sånn. Og driter dere ut for hele verden. Så det som kommer til å skje lenger fremme, det er at jeg kommer til å spørre dem foran hele verden. Hva i helvete hva dere tenkte på? Jeg kommer til å spørre Ole Norman, hva tenkte du på? Hva gjorde du for å stoppe han kjeltringen med å drite seg ut på veggen min? Hva gjorde du for å stoppe han, du som satt seg rett til siden av han? Det skal bli spennende å se. Så... Det blir etterspillet dette her, skjønner du. Og jeg er sannheten og lyset. Altså, verden vil tilsnakk komme i mitt bilde. Og disse folkene der, de hører ikke med i det bildet. De hører med som kjeltringer. Altså, dæmoner som plutselig poppet opp nå rett før skrimål, sant? Og liksom, for det er ikke annet enn dæmonisk adferd, så jeg tar ikke det personlig. Men det er veldig synd å se at Ola skulle liksom dra seg inn i dette her. Han så hadde tiden for seg, eller han så hadde sjans til å få litt respekt for det som han dreier med. Men altså, det er ikke lett å være profet i eget hjemland, sant? Og de folkene der, de har ikke penalkjertel åpen, så de vet ikke om dette her, så... Dessverre, får ikke være med videre til disse i hvert fall. Hei da.